For oss som lever i en tid da kunstig intelligens tenker klarere og bedre enn naturlig intelligens, kan det være rart å tenke på at i 1999 var mange på ordentlig bekymret for om teknologien ville klare overgangen fra 1999 til 2000. Folk var redde for at samfunnet kunne kollapse. Som denne samlingen med sanger fra Hallo i uken i 1999 viser, så var det nok av andre grunner til å være bekymret for at samfunnet kunne kollapse i 1999. Det var krig, det var korrupsjon, det var rot i media, FRP fanns, den amerikanske presidenten var omstritt, bergenseren Stig van Eyck gikk til topps i Melodi Grand Prix, og Norge hadde planer om å innføre ei røykelov. Akkurat som nå, egentlig, bortsett fra det med røykelova. Og det med Stig van Eyck, selvfølgelig. Han ville jo aldri deltatt i Melodi Grand Prix i 2024. I 2023, derimot, var han med. Lykke til da!